Кол. Det var det fælt, da. Ja, var det det? Ja. Og værre skal du bli. Hørte vi skål og hipp, hipp, hurra! Skål! Ja, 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 ja. Sånn kan det gå. Jeg vil ta runden og hilse på hver og en. Ja, da begynner jeg her, og så går jeg med, tror du. Det er bror din. Hvorfor?